Yeah, i The Sims. Hurra, hurra, The Sims. Ja. Ellers har vi det bare bra. Så jeg skal spille litt mer The Sims. 100 baby challenge. Jeg tror vi på baby nummer 8 akkurat nå. Og gravid som baby nummer 9. Tror jeg. Jeg tror det er det som er det 10 akkurat nå. Lucia Fera har bygd et nytt hus til meg. Men jeg har ikke råd til det helt enda. Jeg har sjekket familien min er verdt ca. 12 000, og huset hennes koster 32. Ja, så da må du vente litt. Vi må vente litt, og så må vi sende alle ungene, alle ungdommer fra nå av er nødt til å få seg en jobb, og så kan ikke vi drive og kjøpe så mye nytt. Så vi skal liksom spare litt penger. Men jeg har fiksa litt i huset vårt siden sist. Jeg har ordnet oss et litt større spisebord. Så har jeg også ommøblert litt, sånn at vi har fått på en måte stua i gangen i stedet for. Så jeg har basically bare flyttet litt på ting. Ja. Så sånn er det. Ser greit ut, ja da. Jeg tror det her kan funke. Jeg ser du har funnet plass til grillen og... Ja, vi har brukt den litt, men ikke sånn spesielt mye. Ok, alle ungene er på skolen. Suverent. Baby. Hun Ursula. Sant det. Voldemort sin baby. Ja. Her er hun. Skal vi se. Hva er det hun har bursdag? Bare sånn at vi vet det. Hun har bursdag i dag. Sweet. Så da kan vi egentlig bare age hun opp med en gang. Cool. Ok. Gi meg tall mellom 1 og 8. 8. Hun er inquisitive. Curious explorers. These toddlers gain thinking skills slightly faster. Yay! They're happiest when learning something new. Oi, hun har svart hår. Oi da. Det var liksom litt sånn, man visste liksom ikke helt hvordan hårfarge Voldemort hadde. Jeg ville jo tenkt at kanskje Ursula kom til å få litt sånn Malfoy-ish hår, men nei, det ble... Voldemort har jo mørkt hår da, sånn, altså Tom Riddle har jo ganske mørkt hår. Det er sant. Ja, det makes sense. Se på det her, han er evil smirk. Looks like an evil child. Prodigy of becoming the evil overlord of the world. Ja, Damien fra The Omen, eller noe sånt. The Omen. Scary, scary, scary. Vi får se. Vi får se. Men da har vi en toddler igjen. Hun kan jo egentlig bare gå og begynne å lære seg skills. Mens mora skal sitte her og spise en pølse. Ja. Pølse! Jeg drikker kaffe fra min flotte Faithful Fumble-kopp. Som Liana har laget. Ryurai Art. It's so pretty. I love it so much. Ja, hva har du gjort i dag, Anita, så langt? Tja, jeg sto opp. Og så har jeg jobbet i en par timer. Bare fordi... Jeg jobber vanligvis ikke på mandag, så jeg prøver bare å få det verste unna nå. Så... Har jeg egentlig ikke gjort så mye mer. Drukket en burn. Drikk kaffe. Ok. Musical volunteering. Keth is sitting with his class in assembly when the music teacher asks for a volunteer. The teacher is looking right at him, but Keth can see how excited the kid next to him is to go up on stage. Should Keth take the chance or send the other kid? Jeg ser jo for meg at Keth ville sendt the other kid, because Keth... Ja, jeg føler det. Hvis han skal leve opp til sin namesake, så... Keth
sits back while the other kid takes the stage. The kid looks pretty embarrassed as he is asked to improvise. Ah, nu gick det bort. Jag ska läsa det på. Uansett. Test day. Sam has two different tests today, and one of them is going to be tough. There is little time to study beforehand. Should he spend all his time studying for the harder test, or use the time to study for both tests equally? Jeg føler jo at han burde satse på begge to. Agreed. Ok, da får vi se om det kommer opp noen flere. Ja, da var vi tilbake på Kath-historien. Historien, ok. Historien, ja. He's asked to improvise something on bongos. But before Kath can laugh, the music teacher calls him up to play backup on rain sticks. That's not even a real instrument. Sam, han studerte på begge to like mye. Sam earns a B+ and an A. Sweet. Good boy. Yeah, good boy. Da hadde han sikkert fått på en måte en F på den ene og en god karakter på den andre. Da hadde det bedre å være average, vil jeg tro. Unnskyld meg, morfar. Buff. Skal du ligge på fanget? Vil du være med I streamen? Hva det du vil? Jeg skulle ønske man kunne sende bilder I chatten her. Ja, det hadde vært en fantastisk feature hvis man kunne gjøre det. Ok, alle fornøyd. Kult! Jeg har begynt å få soleksem allerede, selv om jeg ikke har vært så mye ute I sola. Det kjedelig. Så jeg må kjøpe meg litt solkrem. Jeg tror det veldig fint vær, så det nok sikkert derfor alle ute og ikke inne for å se på streamen. Neida, det var en tur. To be fair, jeg annonsa det for en time siden liksom. Jeg skjønner at folk har andre ting å gjøre. Ja. Jeg så sløv I dag. Jeg veldig, veldig Sunday mood. Det forstår jeg. My cat has Sunday mood too. Åh. Han ligger ved siden av og bare sover. Åh. Peaceful baby. Peaceful baby. Nei, jeg har... Ja, jeg sto opp for ikke så lenge siden. Ah! Kids are back from school! Yay! Skal vi se. Dean har en B fortsatt. Sam har fått en A. Det betyr at Sam kan bli voksen og flytte ut før Dean. Wow. Kath har fått en A, så han kan bli ungdom. Crowley har en B, og Sol har en B, og så har vi toddleren. Dobbel bursdag! Yeah. Dean, hvorfor? Why? Because he's dumb. Because he's big booty Dean. Big booty Dean, big booty Dean. Big booty trash baby Dean. Oh, yes, he has many names. Yes. Gå ta deg en napp, Sol. Mor, make a cake, fordi nå skal vi ha bursdag! Woop, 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 woop. Do love a good birthday. Selv om vi ikke har noe særlig good birthdays I det huset her, vi bare age up, ferdig! Det liksom ikke fast for noen, egentlig. Here's your cake, eat it! Yes. Kanskje Sam I det minste, før han flyttet. Det blir skikkelig trist å bli kvitt, Sam. Jeg har ikke lyst. Se på han. Han koser seg sånn I badekarret. Bare la han bli boende hjemme da, så kan han tjene penger til huset ditt. I don't know. Jeg vet ikke om det lov. Eller det står faktisk ingenting om det. Det står bare at du må flytte ut på en måte unge voksne for å... For å få plass til flere. Ja. Så vi vil jo egentlig ikke ha han der. Egentlig ikke. Skal vi se, hvilken dag det her I Sims-verden? Ok, det en torsdag. Så da gidder vi ikke å gi jobb til Dean og Sam enda. Sam skal flytte ut I dag. Dean, du blir boende I hvert fall til I morgen. Jeg tipper at han får flytte ut I morgen.
Eller så lar vi dem bo her ett døgn til, og så kjører vi trippel bursdag. Det går da. Ja, jeg tror det. Fordi da kan Sam og din flytte ut sammen i samme leilighet. Det tror jeg blir mye hyggeligere. De reiser. Ja. Slipper vi å sende dem ut alene i verden. Ja, for det orker vi ikke. Ja, ja. Men Sam ligger også over i badekarret. Det. Eller, jeg tror ikke han kan drukne. Håper jeg. Det hadde vært skikkelig trassig i så fall. Åh, jeg må nyse. Nys. Du har jo ikke akkurat de høyeste nysene i verden. Så. Nei, hvis jeg får sånn skikkelig allerginys, da er det ille. Da er det krise. Open. Åh, ja, vi har skikkelig mye mat. Ja, kan du ikke behandle anytime soon, men? Da trenger ikke hun å lage middag heller. Men det gjør hun. Hun skal servere garden salad. De har både hotdogs. Everybody's favorite. Ja, men vi har jo både hotdogs og hamburgers i kjøleskapet. Mm. Så. Traceless Medic, hallo! Hello. Vi spiller The Sims. Åh, nei! Mommy just peed herself. No. Mens hun lagde mat? Nei, jeg tror hun var ferdig. Nei. Okay. Og bare tisset der, og så står mat. Kanskje vi setter maten bort hit. There we go. Not disturbing at all. No. Så her har vi Voldemort sin child. Hun Ursula. Hun er baby av Voldemort, da, som han heter. Har du sett Whispern vi har fått? Nei. Nei, I suggest you look at it. Hvordan Whisper? Hvis du er på Twitch, og så ser du på nedsiden av streamen, så er det en sånn liten snakkeboble med et rødt entall på. Ja. Yeah. I give you... no. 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 Altså, for all del, altså, man aner jo faktisk ikke om man undresser the lower part secretly uansett, men nei. I'm not doing that for money, no. Doggo, nei. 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 Jeg har på meg Star Wars t-skjorte. Yay! Jeg har faktisk ingen fandoms på meg i dag. Nei. Åh, Ursula er skikkelig, skikkelig sur. Uff da. In character, though, so. Ja, jeg ser noe i seng. Gå og legg det. Ok. Greit. Nå tror jeg vi må få alle ungene våre til å gjøre litt lekse, sånn at de i hvert fall ikke går ned karakter til i morgen. Og din, du må i hvert fall gjøre leksen din, for du skal få en A. You have to. Betyr det at vi fikk en ny melding? Nei, det var telefonen min. Å ja. Jeg bare... All these sounds. Ok, alle kids, gå og gjør leksen deres. Du, gjør homework. Nei, Sam ga det ikke. Han bare gikk og la seg. Ok. Nå tror jeg... Au, morfar. Det var ondt. Yeah, Kath er ferdig med leksen sine. Good job, Kath. Da får du lov å gå og legge deg. Crowley. Han er ferdig med leksen sine, da får han også gå og legge seg. Og Sol, spis hamburgeren, og så går du og legger deg. Vi har liksom nok senger til alle nå. Det er lenge siden, føler jeg. It's a miracle! Jo, oh, yeah. Ingen som trenger å sove med mor. Nei.
Everyone is doing great. Oi, nå det monster under senga igjen. Faen. Har vi monstersprøy? Ja, men det må være en voksen eller en ungdom som gjør det. Mm. Nå sitter Crowley og prater monster. Med. Nå tror jeg Crowley sitter og har en samtale med monsteret. Mm. Talk. Talk to monster under bed. There we go. Such a weirdo. Nå vekte de opp alle ungdommer nå, for han sprayer litt. Nei, ikke spring inn til mor din og vekk henne, stakkars. Hun må få lov til å leve livet sitt. Live your life! Nei. Stop it. Jeg liker at du bare har latt den her dammen med tiss ligge. It's not my problem. Nei! Nå går han og vekker mora si. Mamma, jeg er lei meg. Synd for deg. Det gikk å la seg igjen. Han blir du sikker. Han bare, ok. Hei Sol, du kan moppe det her opp. Since you're already awake. Så kan du gå og legge det. Åh, Sam og din del er et fint øyeblikk sammen med pølse. Sam sin pølse, nei, din sin pølse er gammel. Åh. Uff da. Jeg tror det her er, siste gangen vi ser dem sammen. Ja. I den serien her, før de begge flytter ut. Sam og din. Det er ingen overraskelse at din sin pølse er gammel. Nei. He is the dumpster baby. The OG dumpster baby. Åh. Oh, that look on his face. Oh, yeah. Ok, gå og legg dere. Fordi dere må være i godt humør før skole i morgen. It's an important day. It is. Tjener vi litt penger? Nei, den tallerken fikk vi ikke lov å tjene penger på. Der. Good. Mor er i skikkelig dårlig humør. Ble vi ferdig med den boka, man tror. Ja. Da skal vi selge boka vår, Cat Lord, Cat of the Universe. Det er det hun har skrevet, ja. Så hun har fått publisert Tales of a Baby Mama, eller hva? Yes. Det har vi. Hæ? Hun har jo sånn... Ikke lykkelig ut, herregud. Nei, overhovedet ikke. Hun har jo sovet i mange timer, men allikevel er hun helt utslitt. Stakar. Hun har lagt på seg en del også siden sist vi så henne, ser det ut som. Ja, men hun er jo gravid. Ja. Men, she's altså, about to pop at any minute. Yes. Det er en veldig fin glitch. Yeah, I know. Kjole. Men ja, jeg er helt enig. Altså, hun er jo enorm. Ja, i forhold til det hun var i hvert fall. Ja. Den ullgenseren hjelper jo ikke akkurat så mye på, da. Nei. Den ser jo ut som et telt. Ja. Ok, da tar alle seg en liten napp før skoletid. Bortsett fra Keth, han sitter nå her og er våken og fornøyd. Og tar seg en salat, selv om vi har både hamburger og pølse i kjøleskapet. Good boy, Keth. Best boy, Keth. Eating healthy. Gotta keep them Templar muscles up to... up to par. Mm. Men se på han, han er jo kjempesøt. Han er til og med venstrehent. Hæ? Han har gaffelen i venstre handa. Altså, ja, han er venstrehent. That's some real eyebrow action going on. På Kev? Ja. Han er kjempestolt. Ja. I'm gonna eat my salad in my bedroom, cause I'm a big boy now. Yep. Ok, Dean, du må gjøre leksene dine. Det er ikke noe, du får ikke lov å gå på do før etter du har gjort leksene dine. Sorry.
That is how life works. Yes, that is how it works. Så, I går var det International Tabletop Day. Boop, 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 boop. Yep. Og for en gang skyld gjorde vi faktisk noe på International Tabletop Day. It's true. Vi spilte rollespill. Ikke at det noe overraskelse. Nei, ikke i det hele tatt. Men for en gang skyld spilte vi horrorbasert rollespill da. Ja, jeg synes det var, jeg likte systemet på Call of Cthulhu veldig. Jeg synes det var veldig kult. Ja, det var litt merkelige character sheets, men det var veldig enkelt, sånn straightforward, egentlig. Ja, absolutt. Jeg ville nok, altså sånn, jeg tror nok at hvis du hadde hatt muligheten til å lage characteren din selv, så hadde man kanskje, på en måte, altså på en måte så føler jeg at kanskje Call of Cthulhu er en litt lettere måte å ikke, Midmaxe og mønskene. Og... Mønskene, ja. Det var det ordet jeg litt etter. Yes, enig. Fordi da spiller du mer en karakter. Mm. Og så er det på en måte litt morsomt hvis du feiler. På en måte. Ja, men det er litt sånn at når du, hver gang du begynner på et nytt system, så kan du ikke alle triksene lenger, ikke sant? Mm. Da er det mye vanskeligere å bare lage The Hulk, liksom. Yep. Men det er også litt sånn akkurat det med Call of Cthulhu også. Fordi det er litt sånn... Altså, play to your strength, på en måte. Ja. Du kan ikke gjøre ting som karakteren din ikke kan, på en måte. Og det synes jeg var litt kult. Jeg likte det. Ja, og du er liksom, you're immortal. Det begrenser hva du får til, liksom. Ja. Yeah. It was fun. Vi må skifte på ungen vår. Vi har akkurat tatt den Ursula Dumpster Child. Vi har akkurat gitt den et bad, men den er fortsatt dritskjettende klær. Så jeg lurer på... Om det er noe som heter change outfit. Nei. Det var ikke det jeg var ute etter. Det tror jeg ikke hjelper. Nei, jeg vet ikke. Jeg tror bare hun er skitten. Så det var ikke noe jeg kunne gjøre. Faktisk. Mm. Da får hun bare være skitten da. That's a risk of a bug eller en glitch eller noe. Hun er jo ikke skjetten eller noen ting. Alt er liksom... Alt er good. Mm. Da får vi prøve å få pottyen hennes nå mens vi har tid. Ok, nå er det et eller annet rart her som skjer. Ok. Nei, det funker ikke. Da får vi gjøre det sånn. Se om det hjelper. Sånn, ja. There we go. Ursula sulten? Nei, hun er bare trøtt. Kult. Dumpster child, ha ha ha. Yes. That's basically all our children. They're all dumpster children. Vi har ikke tid til å bade dem. Filthy and not so smart. Well. Grades are up. Okay. Nå får vi se om det blir en dobbelt bursdag mellom Sam og din. Det blir det. Din har fått en A. Og dumpster child din. Her har vi the original dumpster child. Han lever veldig opp til navnet sitt. Han er kjempeskjetten. Gå og dusj. Big booty din. Sam har en A. Good job. Keth har fortsatt en A. Jeg vet ikke helt hva vi skal si om stil-choicen til Keth her, men for all del, I mean. Crowley har en B. Sol har en B. Some colors. Og, ja. Ursula har det helt ok. Så det vil si at vi skal ha dobbelt bursdag. Mm-hmm. Så da skal vi egentlig, vi må bare lage kake, og så skal vi, jeg vet ikke om vi skal liksom invitere faren til alle de som har bursdag. Jeg har litt lyst til å gjøre det. Mm-hmm.
Hang out. Hvem som er faren hans? Det er Eugene det som er faren til Dean, tror jeg. Vi 100 sier det. Baby daddies. Like, yes. Wow. Og så da Jonah. Jeg skulle ønske jeg hadde The Sims, men så jeg kunne lage flere baby daddies til det. Ah, jeg ville nok ikke bare for å på en måte ja, lage baby daddies, så er det litt sånn. Yeah, yeah. Men altså, jeg liker jo Sims, jeg har jo spilt det før, men det er litt sykt lenge siden nå, så jeg har liksom ikke hatt det spillet på år og dag. Her er Daddy and the Cat, Bindrick. Oh, that's cute. What is? De ga hverandre en klem. Oh, setting on. Ja, jeg tror ikke... Han ser litt ut som Khal Drogo. Ja, det gjør han. Pappen til Cat. Bare litt mørkere, liksom. Her er faren til Sam. Mhm. We'll talk about handiness. Og så har vi... faren til Cat. Nei, Dean her borte. Det er faren til Dean. Ja, ja. De kan ekte. Ok. Da får vi lage en sjokoladekake da. Så skal vi ha bursdag. Seriøst, faren til Cat kom bort og ødela vasken vår. Thanks. What? Thanks. Bad baby daddy. Bad baby daddy. Han er bare sjalu siden vi ikke vil på en måte ha han tilbake. Mhm. So in love. Det er litt sånn kleint når vi har på en måte tre baby daddies i samme hus samtidig. Og mora bare er sånn, hei hei, jeg er gravid igjen, men ingen av dem er deres. Nei, seriøst! What? Han tok ut kaka og kastet den i søpla. What? So vindictive, the drama! Ja, jeg får lage en nye i dag. Ja, det måtte jo nesten. Jeg tror vi... Ja, ja. Herregud. Ok, hold deg unna. Hold dere unna kaka mi. Slutt, gå vekk. Begge to, gå bort. Ok. Nå må vi bare få flyttet den kaka så ingen tar den. Så vi rekker å sette på lys på den før noen begynner å forsyne seg. Ok, da sender vi din bort først. Så skal vi se. Din. Nå er det din tur å entre voksenhet. Nå husker jeg ikke hvor mange jeg hadde, men bare gi meg et tall mellom 1 og 40. Tall mellom 1 og 40? Oh, wow. Ok, 22. 22, ok. 6, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Han er lat. Så Dean, han har lyst til å bli en master chef. Han er erratic, han er evil og kjempelat. Ok. Jep. Da skal Dean sette på kakelys. Yeah. Sam, din tur. You're up. Ja. Alle feirer seg, bortsett av mora som sovner på gulvet midt under bursdagen. Ja, ja. Samme greia, mellom 1 og 40. 19, nei, ikke 19. 12. Ok. 9... 10, 11, 12. Åh, Sam, han har lyst til å finne, liksom... Skal vi se, han er alluring. Han har lyst til å finne the one. Han er genius. Han er en bro og en geek. That kind of does sound like the real Sam. Yes. Kind of does. Add birthday candles. Åh, se på han. Åh, han var jo
faktisk litt kjekk. Jeg tror han den kjekkeste kiden vi har så langt, i hvert fall sånn. Ja. Ser sånn ut. Jeg tror det. Kath, din tur. Ja, der vakna mor. I tide for Kath sin bursdag. She doesn't care about the other one. Okay, Kath. Your turn. Let's see how this turns out. Jeg veldig spent på hvordan han kommer til å se ut som ungdom. Mm. Ok. Først et tall mellom 9, 10, 11, 12. 1 og 12. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Å, han er family oriented. Ja. 1 og 2. Ok. 1. Ok, han vil ha en successful lineage. This sim that's wants good. To have a family that succeeds in life. Well, that's kind of true, I think. Maybe. Og så tror jeg det er 1 og, ja, si 30, mellom 1 og 30. Ok. 27. 24, 25. 26, 27. Vent. Jeg skal bare sjekke 28. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Ok, jeg sa feil. 1 og 36. Men fortsatt 27. Yeah, yeah, sure. Han er erratic, så det vil si at han snakker med seg selv. Ja, ja. He's crazy. Det stemmer, det er overshowet. He's a slob, not affected by dirty surroundings, or erratic. Talk to themselves and have unpredictable emotions. Okay. Aww. There he is. Sounds like a train wreck. Yes. Han har en trait igjen da. Jeg tror vi skal ta en liten... jeg tror vi skal ta en tur bort i kleskapet, og så skal vi bare fikse stilen hans litt. Ja, ja, jeg tror det. Hvordan hår har Kepp egentlig? Jeg ser for meg at han har litt mer hår enn det her. Ja, det har han. Jeg tenker han har litt den her... Han, veldig sånn templar hårstilen, du vet, litt sånn undercut og litt fluff på toppen, type, som du kan få i Dragon Age. So anything close to that? Yeah. That's close enough, I guess. Litt Alistair Swiss. Ja, jeg ser, men jeg har alltid sett for meg at Kat har Alistair Swiss. Ja, jeg er litt Alistair. Okay, jeg har aldri klart å bestemme for hvilken hårfarge Kath har, om han er blond eller om han har mørkere hår. Men jeg tror han har litt mørkt hår. Jeg tror også det. Mørkebrunt. Jeg skal ikke endre hårfargen hans, for det har jeg ikke lov til. Men jeg kan endre bare brynfasongen. Yeah. Bare for å få han til å se litt mer, you know, normal ut. Han skal ikke ha sånne bryn. Han får ha... Ja, han kan ha de der. Ja. Yeah. Looks nice. Yeah. Normal. Enough. Normal. Typical Maxis. Altså, han ser ut som en typisk sim. Men seriøst, den outfitten her, hva... Skal vi se, her har du... Oh, that's his day-to-day, Jeg skal bare skifte håret hans her, altså. Så. Det her er hans day-to-day outfit. Oh my god. han trenger hjelp. Han trenger så jævlig hjelp. Det har vel litt mer personlighet av han som gjør det, kanskje. At han er litt sånn erratic and a bit of a slob, og derfor Maybe. Ser han sånn ut, og... I don't know. Det var ikke bra. Nei. Oh my god. What about this? Bare vente på at streamen skal catch up. Ja. Han fikk svarte Converse i stedet for blå. Ja, det ser greit ut. Ja. Jeg orker ikke å bruke så mye tid på det. That looks more like a cat kind of outfit. Ja, og jeg er ikke helt sikker på skjerfet til den her, så han får en helt vanlig dressjakke og... Ja, han får en helt vanlig dress. Sånn. Ja. Sånn. Det her er helt ok. Travis outfit. Soveantrekk, helt ok. Det var faktisk nesten det kuleste antrekk han har, er soveantrekket sitt, men ok. Han kan ikke gå på fest i det her. Nei. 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 Oh, he's so hopeless. Oh my gosh. Skal vi se om vi finner en styled look for han. Ikke hagenisse i hvert fall.
Nei. Nei, alle de style-looksene var stygg. Ja. Han kan ha på seg det her på fest. Det er helt ja, det går helt fint. Åh, det var søtt. I like this. The tie is nice. Yes. Han kan få lov til å bade i det der. Det er helt ok. Altså, det her er bare sånn hot. Altså, t-skjorta er ja, ja. Grei, men jeg bare skifter shortsen hans. Ja. Så. Vinterklærne hans også er litt sånn... Tvilsom. Ja. Jeg ser for meg at han vil ha på seg boblejakke. Så, det er ja, gitt. Jeg tror også det. Han virker som en boblejakkeperson. Ja. Så, der har han det. There we go, that's Kath. Urban camo. Yes. Nå har vi faktisk to Kaths i nabolaget. Mm. Kath blir den første ungdommen i det huset her som faktisk skal få seg en jobb. Mm-hmm. Han må, han skal ha seg en... find a job. Han trenger å få seg en jobb etter skoletid. Nå driver han med å forsyne seg av kake igjen. Mm-mm. Oh well. Åh, jeg har fått nye jobber. Han kan bli babysitter, da får han 40 per time. 41 for å være barista, 18 fast food, 59 manual labor. Yep. Scout unpaid. Pff, lol, han skal ikke være en scout. Han skal få manual labor jobb, sånn at, for det er det som han tjener mest på. Mm. Så da har han helgejobb i helgen. Yeah. Plus he's drunk. It's good. It's fine. Yep. Da kommer jeg til å gå inn i Manage Worlds. For da skal vi flytte ut... Sam og Dean. Uh-uh. Det blir veldig trist. Den era som er over, liksom. Ja, helt grusomt. Men du har mange andre dumpster babies ahead of you, så du kan bli glad. This is true. Her har vi våre to første OG kids i den familien her. Uh-huh. Men Sam og Dean skal ha sitt eget hus. Pass på å ta riktige unger. Så, bye Sam og Dean! Bye! Aww. It was fun while it lasted. True. True. Bip, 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 bip. Morfar, morfar, morf. Ok, da. Kan dere flytte ut? Nå er vi bare... Oi, vi er bare 5 stykker i familien. Det føles skikkelig lite. Alle er skikkelig dårlig humør. Alle må på do. De er leise fordi Kett og... Nei, fordi Sam og Dean har flyttet. Ja, la oss si det. Crowley bryr seg ikke, han bare ligger oss over. Men han bryr seg ikke om noe. Han drømmer om edderkoppa. Typisk Crowley. Veldig Crowley. Sol, hun... Ja, hun rydder. She's a good child. Og Ursula er kjempesulten, så jeg tror vi skal la hun få lov til å spise litt kake. Jeg liker outfitten til Ursula, da. Det er også veldig fitting. Hva er det hun har på seg, egentlig? Jeg tror det er en monsterdrakt. Monster, oh. Monster-kigurumi. Well, your daddy is a monster, so... Det passer jo fint. Very true. Og den kiguru min her har ikke engang nese heller. Den har bare to prikker. Mm. Så... Just saying. Mm, yeah. Slekte på far sin. Å, mm-hmm. Oh, Kat sitter bare og spiser salat. Jeg tror han liksom... Det sto kake på benken. Han bare, nei. Jeg tar med en liten salat. Good, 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 good boy. Skal vi se, Ursula. Du trenger å gå og stekke litt. Du må jobbe med skillsene dine. Hun er godt på vei, altså. Sol, go to sleep.
Klokka er 11, snart midnatt. Og Crowley, du kan stå opp litt, fordi han kommer til å våkne jævlig tidlig hvis han ikke får ordnet litt ting her. Nå har vi alt for mange senger i huset vårt. Ja, vi får fylle dem opp da. Mm. Det er det som er planen, etter hvert. Åh, oh, Ursula er kjempesint. From eating desserts. Too sweet. Mm. The sugar has left and the down is way too, or something. Oops. Så kanskje vi ikke skal mate folk med kake likevel. Mop like mad. Greit. Kef skal moppe like mad. Han er kjempetrøtt. Jeg føler at mor er, ligger bare og sover, men hun mister jo aldri, altså hun... Det er sikkert fordi hun er gravid. Twitch police 555, if you want to know how babies are made, look at my sentence, look at the pic. Okay. It's a corn and a coconut. Yeah, I think we already grasped the mechanics of that particular in The Sims, activity. Da trykker du bare på ting. Så hvis du kan woohoo med det, that's how you make babies. Men Kate Petunia er på tur til sykehuset for å ha baby nummer 9. Kanskje du får Lily Bendrisen din nå, Anita? Ja, kanskje det. Dette var The Baby of Cotton Candy. It's a boy! Baby nummer 9 er en boy. Skal vi se om vi har noen guttenavn på lista våre her. Ole, Simen, Bendik. Castiel, Bamse og Zelda. Så jeg tror hva du stemmer for. Jeg stemmer for Bamse. Altså det her er jo Pink Bob Ross sin baby. Ja, han må jo ha et fantastisk navn. Bamse. Ja, jeg tror Bamse er det riktige valget her. Bamse Smith. New baby was born. Huzzah. Ok, da mor, go to sleep. I morgen har du en stor dag foran deg. Du skal bli kjent med en ny kis. Hvem kan vi ringe? For jeg føler liksom at... Jeg vet liksom ikke helt hvem vi har på lista. Robert! Vi må ringe Iron Man. Jeg tror Iron Man er den neste daddyen. Ja. Why not? Yep. That's the dad! Er vi heldige, så får vi til og med tvillinger. Hva er det? Hvorfor er du lei deg? Så vekker du Kath fordi du er lei deg. Hvorfor er du lei deg nå, Ursula? Bad baby! Trodde hun sikkert lei seg fordi hun sover på et eget rom. Hun er kjempesint. Ja, kanskje hun er ensom. Kanskje hun ikke liker å sove alene. I don't know. Og babyen også driver og gråter her. Skal vi se, Bamse? Change dirty diaper. Crowley, slutt å gå inn til babyen, Crowley. Du har ingenting med babyen å gjøre. Go away. Har du noen planer for uka som kommer da? Ja, jeg har skole på mandag og tirsdag. Og så har jeg jobb på torsdag. Så det er jo fri på onsdag, fordi i Norge så har vi fri 1. mai, for some reason. Det er vel arbeidernes dag, er det ikke det? Eller, jeg husker ikke. Jeg mener at det skal stemme, ja. Jeg er så dårlig på sånne her helgedager. Jeg aner ikke, jeg bare vet at jeg er fri, og så bare... Hvis det ikke står i kalenderen min, så husker jeg det ikke. Nei.
Men ja, onsdag er en fri dag. Jeg har sånn bassengtrening i morgen. Mm. Så det blir litt digg, for det har ikke vært bassengtrening på 2 uker nå på grunn av påske. Aha. Og så har jeg bare en del jobb å gjøre frem til det vårmarkedet som skal arrangeres på lørdag. Mm. Og så håper jeg at jeg har energi til å dra i bursdagen som vi er invitert til. Ja, jeg skal til Sverige. Jeg reiser til Sverige på fredag, så kommer jeg hjem på søndag. Mm. Forhåpentligvis i tide til Koskast. Hvis ikke, så ja. Ja, stemmer det. Det må vi jo boke også. Ja. I have not gotten that far. Nei. Nei, det skjer. Men da kan man jo finne ut, er det noe spesielt vi har lyst til å gjøre på Koskasten på søndag? Mm-hmm. Vi har jo flere ting in mind. Har du sendt melding til den personen vi har snakket om? Nei, ikke enda. Nei. Har liksom aldri kommet så langt. Nei. Men da er jo det et first step i hvert fall. Å høre om det er mulig. Hvis ikke, så må vi jo bare finne på noe annet. Ja. Det har litt sånn vært litt sånn. Ja, jeg skjønner. Det er liksom av og til så klarer man på en måte ikke å være på toppen av alt. Nei. Og av og til så føles det ikke på en måte riktig å gjøre det heller. Man må på en måte ha motivasjon og sånt. Og det er liksom ikke, det er jo ikke akkurat sånn at vi ikke har nok å snakke om. Det finnes jo masse som vi kan gjøre, men det er liksom litt det at ofte når man lager episoder så krever det litt jobb. Og det er ikke alltid man har overskuddet til å gjøre den jobben. Principal's visit. Today, the principal is visiting Sol's class. Everyone is to be on their best behavior and not interrupt the lesson. Unfortunately, the kid sitting behind her has decided to pelt her with something. Should she ignore it or ask the kid to stop? Tricky. Ja, jeg føler jo at Sol kanskje er en sånn person som ville sagt ifra. Men jeg er litt redd for at hun vil bli på en måte reprimanded for å lage bråk. Ja. Ja, det er det jeg også tenker. Altså, det er jo vanlig å si kutt ut, liksom, men ja. Jeg tror hun hadde gjort det. Ask the kid to stop. Ja. Ja, Sol scribbled a note and passes it back to the kid. Stop it or I'll tell. The kid wads up the paper and fires it at Sol, but it misses and rolls up the teacher's feet. For once, somebody else gets in trouble and Sol gets off scot-free. Mm, yeah. Woo. That's awesome. I dag blir det mac and cheese i stedet for garden salad. Mæ, mæ. Changing it up. Mm-hmm. Så, Kate Petunia. Ring. Robert Downey Jr. Jeg har en litt sånn ambivalent forhold til at han heter Robert Downey Jr. på en måte i spillet. At han ikke bare heter Iron Man. Fordi, ja. Der er han. He's here. Ikke gå og spis. Du skal bare hilse på Robert. Hvorfor går du ut? Han er inne. Ja, ja. Han er inne og snakker med babyen din. Hvorfor står dere ute i regnet og prater? De var jo akkurat inne. Og han liker oss ikke. Det er jo en god start. Da får vi begge to til å gå og spise litt mat sammen. Mm. Tror det er en god idé. Hvem er det her? Jeg vet ikke, men en kis. Chad! Ok. Vi har et mission in mind her, så vi må bare
fortsette til de sitter ikke og prater en gang. Oh, awkward. Mm. There we go. Very tense. Står her. Situation is very tense. And pleasant conversation. Jeg tror vi må be han om unnskyldning. Ja, hvis det her skal gå bra, så må vi jo det. Ja, kanskje. Nei, han likte ikke komplimenter, altså. Jeg tror bare de skal discuss interests og liksom bare bli på en måte venner. Litt kjent først, ja. Ja. Så skal alle bare kids få lov til å gå og ta seg en liten nap fra med dødssliten etter skolen, bortsett fra hun her. Hun skal få lov til å spille spill. Og Ursula er kjempesulten, så vi må bare passe på at vi ikke mister våre barn. Ok, alle har B. Kult. Da får vi bare bli kjent med Robert her. Så får vi se hvor... Ah, there we go! Han ble inspired! Det hjalp å snakke litt. Nei, ikke gå bort til babyen din. Du må snakke med nu baby daddy. Ikke noe baby care her. Baby care. Hvem trenger det? Nei. I don't know. Not me neither. Nei da. Skal vi se om vi kan begynne å flørte med han. Hæ? Det, men, altså, jeg føler at Robert Downey Jr. Er litt som Tony Stark i det her spillet. Han er vanskelig å bli kjent med. He's got all his guards up. Yeah. Men han er flørtig med oss nå da. Han likte Rosenvigan, så nå diskuterer vi spillstrategier. Det funket veldig greit. Hvis han vil... Uh-oh, babyen bare gråter. Mm. Too bad. Mommy's busy. Ok, han ville ikke... ta imot... Han ville ikke at vi skulle kysse hendene hans. Dean Smith vil komme på besøk. Ja, det får han lov til. Dean får lov til å komme på besøk. Og han likte ikke vår flirty joke heller. Ja. Ok, da får vi bare bli litt bedre kjent med han, tror jeg. Tror jeg er lurt. Du må stå opp, Kath, og hjelpe til med babyen. Så kan du gå og reparere alle tingene som ikke funker i huset vårt. Dean! Dumpster child, what are you doing? Han tar seg en dusj ute i regnet, utenfor huset vårt. Dean! Stop it! Ok. Ja, ja. He is truly dumpster child. Ok. Nå har Robert Downey Jr. tatt seg turen inn på soverommet vårt, og ser seg selv i speilet. Han snakker med seg selv i speil i hvert fall. Ja, ja. Mm.
Da får vi bare prøve å bli kjent med han da. Din. Ikke der her inne nå. Mom's busy. Ok, hele familien inne på soverommet til mora nå. Hva det hun sitter og gjør? Hun sitter og prater med Robert Downey Jr., og det har alle funnet ut at de også skal være her inne. Alle er på besøk. Robert Downey Jr. Jeg tror også det. Oh, she made a move. He liked it. The dirty bird. Let's tickle him. Oh, ah! Han tiklet oss før vi fikk tikle han. Oi, oi, oi. Han driver og flørter med oss nå. Hvorfor sitter de så nært hverandre? Whisper sweet nothings. Knis, knis, knis. Sweet talk. Nei, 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 nei. Hvor har du tenkt deg hen? Han skal snakke med babyen vår. Det er bare å drite i. Det er ikke babyen vår du skal bli kjent med. Du skal bli kjent med meg. Ikke meg, da. Men, you know. Kate Petunia. Ja. Yeah. Navnet der er fortsatt. They had their first kiss. Aww. Aww. Din, du, kan du gå ut av soverommet, please? Altså, du trenger ikke å sitte der og se på mor din prøve å flørte, liksom. Det her er... Oh, oh. Okay, great. Det her, I just need to take a picture, because... Dean... Altså, det holder liksom ikke at han er dumpster child. Altså, han må... He needs to watch, too. This is... Og Sol, hvorfor kommer du inn hit, Sol? Du trenger ikke å sitte her og spise maten din. Sol, get out. Children, stop it. For meg. Slutt. Nei! Hvorfor kommer alle inn hit? Hvorfor kommer alle inn hit? Å, han ville ikke kysse oss foran alle. Så nå ble vi veldig flau. Da får vi flørte litt med han. Nei, hvor skal du? Ok, da... Skal vi... Da har de bestemt seg for hva de skal gjøre. Nå må alle sammen gå ut, please. Please gå ut, alle sammen. Ok? Keth står inne på badet. Han kan ikke gå ut av badet. Nå går han igjen. Nei, nei, Keth. Nei! Oh! Oh! What on earth? Ok. He just saw his mom. That's not awkward at all. No. Cannot unsee from privacy violation. You walked in on something you were never meant to see. Now he is embarrassed for 3 hours. Oh no. Poor Keth, go sleep. He did this to himself. Yes, I tried. Jeg prøvde å si don't do it. Don't do it. Didn't help. Skal vi se. Nå er den ferdig. Good. Kate Petunia. Pregnancy test. Er du gravid? Jeg tror vi må vaske toalettet. Det ligger søppel. Ja! Hun er preggers. Woohoo! Han er very steamy. Nei, very flirty from steamy exchange.
Jeg tror han ble fornøyd. I'm not sure. Han virket i hvert fall litt happy. Da er jo tilbake på det hun kan best. Det er gravid. Ja, hun ble veldig gravid på en gang, altså. Ja, veldig. Plutselig supergravid. Jep. Hva er det hun skal gjøre ute, egentlig? Hvorfor står du ute? Hva gjør du ute? Run inside. Ok, hun gikk ut sånn at hun... Hva er det du gjør ute? Play in. Ok. Jeg tror she's going crazy. Maybe all of those babies finally did her in. Hva er det? Så, ok. Get it. Do your thing, mommy. Play in that paddle. But what is this? Du fant en stein. Jeg har en sovehund ved siden av meg. Ja, jeg hører det. Der stakk Robert. Okay. Yeah. He don't want us no more. No, han måtte vel hjem. Vi ba han jo ikke akkurat om... Vi sa jo ikke til han. Do you want to sleep over? No. Nei. So... Just get out. We're done with you now. Bye. Okay, thanks, bye. Stakkars Crowley. Han er ikke spesielt godt humør. Han er veldig tens. Han trenger å spille litt dataspill. Men babyen vår er ganske kravstor, altså. Han er ikke angel baby som noen av våre tidligere babyer har vært. Så han er ikke på lista av favoritter sånn helt med en gang i hvert fall. Nei. Ok, Crowley er i godt humør. Da kan han gjøre leksene sine. Kath har lagt lekseboka si. Back. Lazy, lazy Kath. Kate Petunia. Jeg føler liksom at med en gang vi kommer oss over den første kneika med den første batchen unga, så har ting liksom gått litt bedre etter det, på en måte. Ja. Men vi må finne en skill som Keth kan gå opp i. Han har cooking og handiness, så da tenker jeg at han kan fortsette med handiness da. Han begynner å liksom bli ganske god. Ganske handy. Der er ungene på vei til skolen. I hvert fall en av dem som er ferdig med leksene sine. Sånn. Go. Go to school, people. Bye.
Okay, Kate Petunia. Your baby needs you. Vi fikk opp den samme ungen driver og plager sol hele tiden. Hufta. Ja. Sadness. Yeah. Ursula. Hun trenger å ta seg et bad. Og så trenger hun å få pott igjen sin. Mm. Så jeg tror vi skal fokusere litt på henne. There we go. Nå har vi tjent ganske mye penger. Vi begynner å tjene ganske mye penger per dag nå, på grunn av at vi skriver ganske mange bra bøker. Vel, nå har vi jo jobbet lenge med det da, så det er ikke så rart. Samfunnsarkiv. True. Very true. Jeg tror Ursula er potty level 2. Yes! Det betyr at hun kan gå på do på egen hånd, og trenger ikke å hjelpe henne med det lenger. Ha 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 ha. Good job, good job. Din har lyst til å komme på besøk. Ah, selvfølgelig får du komme på besøk, Din. Best child, Din. Se, der er han. Hei, hei. Velkommen hjem igjen, min perfekte sønn. Favorite son, so far. He is the best big boy. Jeg tror bare det er fordi han er den originale dumpster baby. Mm. Så liker jeg han da automatisk litt bedre enn de andre, kanskje. Ja, kanskje det. Ok. Jeg vurderer om jeg kanskje senere skal dusje og ta en ansiktsmaske. Oh, that sounds nice. Volde Morte. Hey, Kate Petunia. It's Volde. Do you want to go on a date? No. No, we don't. We're done with you. Don't need you anymore. Vi har nok med å ta vare på barnet ditt uten at du betaler barnebidrag. Så... Kids are home from school. Awesome. Skal vi se hvordan det går med folk. Keth har currently en B. Det er helt ok. Crowley har en B. Han gjør det bra. Han trenger å få opp en skill for å få skill level 4 på et eller annet. Ja, social blir det. Sol gjør det egentlig det samme. Hun trenger også å få opp en skill. Do I hear potato chips? Popcorn. Bare husk at jeg har egentlig ikke spist i dag. Yeah. Breakfast of champion. Yes. Ok. Åh, Dean og Kat ga hverandre en klem. Åh. Jeg tror de er gode venner. Babies. Kat skal vente til din. Skal vi se. Da er våre barn nesten skill level 4, begge to. Chat in kids room, there we go. Da får vi sol opp på skill level 4, så hun kan bli en ungdom, mest sannsynlig, snart. Alle er on track. This is perfect. Oh, herregud, morfar ser ut som en bønne. Doesn't he always? Ja. Vi vil ikke gå på festival med deg, Eden. Vi er ferdig med deg også. Han har liksom lagt fjeset sitt ned i kurven sin, skal vi se.
Jeg skal ta opp kameraet mitt, så skal du få se. Han er nedi. Nå scroller musa di bare. Jep, der har du bønna mi. Der, å, he woke up. To bean. Puste. Så det er, den kurven der har han hatt helt siden vi fikk han faktisk. Så den er his special place. His special place, ja. Han har jo en kurv omtrent i hvert, hvert rom. Dere var jo på besøk i påsken. Og da flyttet jeg jo den ene kurven hans ut i spisestua, bare sånn at han skulle ha et sted å være, fordi han var så... Ikke det at han brukte den. Men etter at dere dro, så satt han i kurven i stua, og bare... Wow, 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 wow! Wow, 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 wow! Wow, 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 wow! Wow! Klokka var sånn ett. Jeg bare, å herregud. Så jeg måtte gå ut og hente kurven hans, og han flyttet seg ikke, så han bare satt i den. Så jeg måtte dra han og kurven fra stua og inn på kontoret. Han bare, jeg vil sitte i den her, men den er i feil rom. Hallo, menneska. Do what I say. I am the master. The almighty morfar. Yes. Humans, listen to me. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Ok, barna våre så oppe. Crowley, what do you want? Han er sulten. Har du gjort leksen dine, Crowley? Det lurer jeg på. Det har du ikke, så det må du gjøre. Han har vært og stjelt igjen. Herregud. Hæ? Så det er mer enn en kleptoman i familien. Ja, Crowley er den nye. Han har stjelt Seduction by the Sea. Det er en romance novel. Ja. The perfect blend of passion and paragraphs. Du vet barn. Så han har også stjelt The Little Train That Couldn't. Og Chasing the Quadruple Rainbow. Men det er litt sånn Seduction by the Sea. Is that a book for you, really? Litt voksen kanskje for The Crowley. Men. Han er jo en liten ramp, så... Kate Petunia, opp. Du får ikke lov å sove mer. Your baby is angry. Baby bamse, that is. Kath, ikke gå inn på søstra din når du dusjer. Or you'll see something that you'll regret again. Han er flow. You walked in on something you weren't never meant to see. Nå han flow i en time. Tre timer til. It's Friday! I wish. Same. Men det hjelper jo litt at det er fridag på onsdag da. Ja, det gjør det. Hva tid begynner skolen? Da hadde det 9 PM, selvfølgelig. Jeg bare, hæ? Da skjønner jeg at dere ikke er på skolen. Jeg trodde det var en ny dag. Jeg har tydeligvis snudd døgnet til alle ungene mine igjen. Whoops. Så det betyr at det egentlig er det lørdag for de her da, i morgen, sånn at ingen skal på skolen dagen etterpå. Det blir første arbeidsdagen til Kath da. Han skal ut og jobbe. Nå fant Kath Seduction by the Sea, så nå leser han den boka som Crowley skal. Jeg tror han synes den var bra. Ja, ja. Åh, nå skal han... Nei. Ok. I don't know what he's doing, but ok. Gjør leksen dine, Kath. Ok. Nå må vi fokusere på å få opp skill-levelen til Ursula her, for jeg tror... Jeg mistenker at hun snart har bursdag. Hun har bursdag, ja, i morgen, så hun må vi jobbe litt med. Hun er skill level 2 i veldig mye, så... Så jeg tror det her skal gå bra.
håper så sjukt at vi får tvillinger på den. Det hadde hjulpet. Det hadde det. Ja, hei morfar. Ja. Ja. Nå skjønner jeg. Yay, Kat er ferdig med leksene sine. Kult. Awesome. Da kan du gå og spise litt mat. Det har du fortjent. Sol. Gå på do. Ikke snakk med babyen. La den være i fred. Keth, du må hjelpe til med babyen. I will be right back. Jeg skal bare hente meg noe mer å drikke og... Oh, that sounds great. Yes. Shapes. It's Bamse's birthday! Yes! Ok, da kan Bamse endelig få lov til å bli en toddler. This is great. Sol er oppe. Good morning, sol. Ok, da får vi age opp Bamse. Bamse. Ok, 1, 2, 3, 8. Skal vi se. Nå var det veldig dårlig av meg å ikke ha fremme en random number generator. 1-8, tallet er 5, 1-3, independent, awesome. Bamse er independent, han kan gjøre alt på egen hånd helt fra start. Han har ikke rosa hår, nei! Nei! Oh. Bummer. Bummer, pink Bob Ross, det ville vært så morsomt hvis han fikk rosa hår. Oh well. Your daddy's gonna be proud of you. Crazy colors, naturlig. Du må vel kanskje gi dem? Nei, jeg tror du kan få det, faktisk. I og med at det er en del av blandingen. Jeg vet ikke. I'm not sure. Hard to say. Ja, men han har i hvert fall arvet mammans hårfarge. Ok, hun bare sitter her borte og tenker over livet. Kan du gjøre noe nyttig ut av deg? Ikke bare sitte på senga di. Gå og skrive en ny bok. hun kan skrive en romance novel. Det tror jeg hun er god på. Skal vi se. I dag er det Talk Like a Pirate Day. Into Sims. Skal vi se. Hva skal vi kalle boka? Bolster Your Heart? Nei, den skal hete How to... Get 100 men. This is a romance book.
Høres ut som en DIY. Yes. Det er liksom det, altså det er basically det, hva det heter, ikke The Illusion Artist, no, det heter den bare the nei, ikke Illusion, men heter den bare The Artist? Mm. The Pickup Artist, nei, pickup Artist? Mm. Er det den boka heter? Jeg vet ikke. Det er basically den boka, bare how to get babies and not just to get laid. Yeah. Oh, det beste er jo når ungene er independent, for da kan jeg bare gå på potty helt av seg selv. Du trenger liksom ikke å ha noen til å lære dem. Cat, du er forsinket til jobb. Cat is currently at work. His boss may not think well of him if he's skipping work. Nei, du skal ikke skippe jobb. Han er på vei til jobb. Ok, ha det, Cat. God dag på jobb. Kos deg. Bye. Have a good day. Cat is off to work. Her er det en ny kis, tror jeg. To kisa. Kjenner vi noen av dem? Carly? Nei. Og Ryland. Da får vi bli kjent med begge de to, tror jeg. Fordi vi trenger å få en ny kis. For nå er vi jo... Oi! Nå er vi jo... Nå har vi jo på en måte babya. Med Robert, snart. Ja. Så nå må vi bli kjent med noen nye. Ikke bli påkjørt av trikken, Kate Petunia. Det hadde vært litt trasig. Skal vi se. Vi får prate litt med han Carly. Og så... Ja. Kanskje han blir da det neste til å... You know. Ja. Mm-hmm. Han kjente på babyen vår og var sånn, ja, ja, det er et prosjekt jeg kan være med på. Sounds good. I want to get a piece of this. You know, du er en av my chosen 100. How do you feel about that? Ooh, sounds pretty nice. Cool. Da skal jeg ringe deg når jeg har vært på sykehuset. Rett etter jeg kom hjem fra sykehuset skal jeg ringe deg. How does that sound? Ah, good plan. I'm in on that one. Mm-hmm. Nå må de bare seal the deal med en klem. Ja. Ok, Kath er på jobb. Landscape project. Kath is almost done with a stunning landscaping project when he realizes that he is two petunias short. The project is already a week behind schedule. He can turn running back to the nursery to get more, or work with what he's got. Det vil koste han 20 Sims-penger, det er ikke så mange. Nei, det er ikke så mye. Eller så kan han improvisere. Jeg tror han kan kjøre tilbake og hente dem. Det er bedre å gjøre det ordentlig, tenker jeg. Ok. Cat squeezes through the nursery gate just as the owner is locking up. Grabbing the last few petunias, he slaps down a few simoleons and heads back to finish the job. The result? A perfect petunia path, perfectly on time. Cat's boss and the client are perfectly pleased. Aww. Good. Jeg tror vårt prosjekt om å komme oss til... komme oss til nytt hus går fortere enn jeg hadde trodd, fordi vi tjener sånn 1500 spenn hver dag. Ja. Litt mindre, men det er ganske bra det da. Veldig, veldig. Ok, Kate Petunia, nå får du fortsette å skrive boka di. How to get 100 men. Eller how to get 100 men, not 800 men. Anyway. Du må stekke. Ok. Ursula. Nå må du stå opp, fordi du har bursdag i dag, og vi trenger at du ikke age opp før tida er inne for det.
Så hun trenger å jobbe med communication, imagination, potty og thinking. Nei, thinking er ferdig, men de andre må jobbe med. Good, good, good. Alle de andre ungene våre har det tipptopp, tommel opp. Do extra credit. Yes, do homework. Awesome. Kate Petunia har masse drit i inventoryen sin. Hun har liksom sykt mye mat. Masse, masse tallerkener har hun, av en eller annen rar grunn. Jeg tror hun hadde sånn 7 tallerkener med mat i lomma. I lomma? Ja, eller hva jeg skal kalle det, inventory. Mm. Oh well. Oh well. Yeah, Kat er tilbake fra jobb. Good boy. Han tjente oss 300 spenn i dag. Good, good boy. Hvis vi har liksom sånn 4 ungdommer i hus, så kan de jo potensielt liksom gi oss ja, 1200 spenn per dag når de jobber. Noe som er ganske bra. Ja. Noe som trengs, for det ser ut som det er gått lekkasje på badet. Åh, Kath, du får gå og fikse det. Ikke før har han kommet hjem, så er det noe som må gjøres. Sånn er det å være eldste boy. Både dusjen og vasken vår. Ja, ja, du har mye å gjøre, Kath. Oh, well. Kate Petunia, oh, må på do, stakkars. Åh, oh, hun er dritsulten. Skal vi se, Ursula. I know, I know, I know, I know. Sol. Skal vi se. Kath, du er ferdig å se på TV. Ok, du må... Ursula bare står der. Hun må jo jobbe. Der. There we go. Good job. Ingen i den familien her som kommer unna med å ikke gjøre noen ting. Det er ikke lov. Ok. Nå er alle on track. This is good. Ja, ok. Da har vi vår lille bamse som er sulten. Han er i dårlig humør. Han er den eneste i familien som er i dårlig humør. At this moment. Give bath to Ursula. Så. Good, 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 good. Yes, Kath har fått skill level 3 i skillen sin. Det er en veldig godt jobba. Da kan han bare sette seg ned og chille. Egentlig. Ok, du kan få sove litt, Ursula. Greit. Hun vil bare sove hele tiden.
Hun er bare lille sove-monkey. Nå er det ikke lov å sove mer. Yay! Det er vel tre. Hvis jeg ble veldig stille, så er det fordi jeg sitter og leser e-post. Ja, det er helt ok. Det er lov å være litt stille av og til også. Jeg tenker at jeg kommer til å avslutte streamen etter at Kate Petunia har født disse next babies. Og muligens at jeg bare kjører på med en ny graviditet. Ja. Så jeg kommer nok ikke til å holde på noe særlig lengre enn fire. Nei. Ser du den? Dunk down. There we go. Dean! Hæ? Hva er det han har på seg? Dean Smith, let's go together and howl like wolves karaoke right now. Åh, det hadde vært fun. Men sorry, I'm not in the mood. I don't have time for this. Ok, Ursula må ta seg sove litt, fordi hun er skikkelig dårlig. Men hun er så close for å få opp alle skillene sine. Hun trenger bare å få opp potty og litt communication, så er hun good. Så jeg tror bare vi skal kjøre på og få det. Få det til å bli perfekt. Cat skal bare, you know, teach to talk. Lea, vores eldste datter, har også lyst til å dra ut og ta en drink med oss. Nei, sorry Lea. Vi er litt opptatt i dag, det passer dårlig. Kate Petunia, ikke gå ut i regnet. Jeg tror hun er liksom ikke den smarteste personen i The Sims. Nei, hun er nok sikkert ikke det. Nei. Ursula er kjempesint. Skikkelig, skikkelig sint. Hæ? Keth har fått en skill i singing? Det er vel kanskje han har dratt på karaoke, I don't know. Eller han har vært hjemme hele tiden. Jeg tror han satt og sang til noen i sofaen i sted. Men han har i hvert fall fått en skill i singing. Der ble Ursula så trøtt at hun sovna. Ursula og mora. Alle bortsett fra Cat hadde en successful talk like a pirate day. Ok, ok. Kom igjen. Level 3 potty. Level 3 potty! Do it, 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 do it. Ah! Hell yeah! Nei, det gikk akkurat ikke. Damn it. Da må hun faktisk på do enda en gang. Det var voldsomt. Ja, alle er sur. Alle vil sove, men det er ingen som får lov til å sove før... Mamma, ikke tiss på deg selv. Ok, da er det ikke du som skal gå og prate med Ursula. Da blir det Crowley. Du får ta en liten prat med søstra di her. Å, hun sovna. Greit. Hun har, det er bare litt communication som skal til, så har hun på en måte alt hun skal ha for å gå, altså age opp. There we go. Nå tror jeg det skjer. Hehehe.
Fingers crossed. I nesten. Almost. Come on, Kath. Tut. Der! Hun klarte det! Yes! Da var hun klar for å bli... gå opp i... ja. We did it! Kath er i skikkelig dårlig humør da, men han får... gå ut og tjene oss litt penger. Og Ursula får lov til å gå og legge seg. Uten å føle seg dårlig. På grunn av det. Crowley is a good boy. Han rydder ordene. Nice. Nice, da har vi tjent masse penger på alle bøkene våre. Life of I, Baby Mama. Life of Pi, Juliet and the Many Romeos. All About the Dog. Dogs! All About the Cleave. It Happened, One Lunch Break. Cat Lord, Cat Universe. Ja. Ja, det er vel de bøkene vi har skrevet. Skrevet mye. Ja. Yay, Kath er hjemme fra jobb. Han har fortjent å sove litt. Han er skikkelig dårlig humør. Han sovna her. Poor guy. Nei. Mor, ikke tiss på deg igjen. Tissa seg ut midt i stua. Oh well. Very sad. Aww. Han er desperate. Hun er desperate for fun. Ok, vi skal lage en kake, fordi nå skal Ursula bli child. Vi har en kake. Add birthday candles. Og så skal vi hjelpe Ursula å blåse ut i liksom. For nå har hun bursdag. Jeg er veldig spent på hvordan hun kommer til å se ut som en child. Volde, Morte, sin baby, er nå en child. Gi meg tall fra 1 til 4. Et tall fra 1 til 4. Yeah. 2. Oh, she's mental. As a whiz kid. She wants to be the smartest kid in school. Det passer jo til Voldemort. Mm. Og så en mellom 1 og... Jeg husker ikke. Skal vi se. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 1 til 28. Okay. 7. 7. Ok. 1, 2, 3. Skal vi se. Åh, oh, she's gloomy. Åh. Oh. Tends to be sad. Can share melancholy thoughts to other sims. And while sad gains boost to their creative skills. So she's basically emo. Mm. Smart and emo. She wants to be smart and very emo. Mm.
But she's cute. Oh, look at her. Aww. Hun har Voldemort sine øyne, ser jeg i hvert fall. Ja. See the resemblance. Nesen er alltid vanskelig å si med childs. Man får som regel ikke se liksom, hvordan genetikken spiller. Ja, genetikken spiller liksom en rolle etter hvert. Men jeg må vel si at Sol og Ursula ligner litt, kind of. Eller de har bare samme hårfarge, det er vel egentlig bare det. Og Kat sover i badekarret. Alle ungene våre har en tendens til å sovne i badekarret. Ja, ja. Da får vi... Jeg lurer på om det hjelper å adde bursdagslys på kaka, og så sette den i kjøleskapet sånn at ingen kan ta den. Det kan jo hende. Vi prøver å se om det funker. Åh, Sol og Ursula er kjempegode venner. Try to cheer up. Heartfelt compliment. There we go. Dumpster child bamse. Ja, ja. Vi får gå igjen med et bad. Nei, det kan vi ikke, for Kat sover i badekarret. Å oh, nei. Det, vi har ikke mer mat igjen. Han vil ha kake. Mm. Ja. Det får han ikke. Ingen får lov å spise kake. Nei, ikke enda. Skal vi se. Give Bamse a bath. Å nei! Sol gikk inn på Keth mens han stod i dusjen. Å oh, nei. She has also seen things she cannot unsee. Yes. Almost Crowley's birthday. Nei, Crowley, kan du slutte å ha bursdag før du får en A? Det var det samme som skjedde sist også, at han bare hadde bursdag, og så bare plutselig var det ingen som brydde seg, og så bare ble han plutselig en child, og alle bare, oi, stemmer det? Du hadde bursdag, ja, ok. Right. Så han er en litt sånn oversett unge, men han har jo gjort alt for å på en måte få en A, så vi får håpe han får en A i løpet av skoledagen på mandag, hvis ikke så er han ikke en top student, altså. Han er den ungen som er på en måte litt utenfor gjennomsnittet. The baby we wish we never had. Hva som skjer borti her? Det er mange folk som er her og leker. Jeg tror det her er Leclerc. Ah ja, det kan hende. That's Leclerc. Ja, yeah. With the blue jacket. Yes, it's Leclerc with the blue jacket. Så har vi... That looked up. Her er Shota, Yamazuki. Nå. Ja, yeah, Leclerc. Snakke med en eller annen random dude. Mm. Så det er en eller annen random person som driver å leke her i. Ja, ja. Det ser ut som et fredelig nabolag i hvert fall. Ja, det er ikke noe å klage på her. Hvorfor? Hæ? Hvorfor står det en ting her borte som ingen eier? Kan vi selge den? Det er masse steiner som ligger rundt omkring her også. I don't know any of these. Vi får sende dem inn til Study og så ta det derifra, tenker jeg. Ok. Grab a serving.
Bamse i skikkelig, skikkelig ravva humør. Nå kjeder han seg. Nei, han bare har det skikkelig jævlig. Han er sulten, han er trøtt, han vil ha tension, han er skjetten. Det er liksom bare, alt er bare galt. Toddlers are awful. I Sims, altså. I think they're awful in general, to be honest. Gå og legg deg. Slutt å ha en tantrum. Gå og legg deg. Nå er det monster under senga igjen. Jeg gidder liksom ikke å spraye, spraye. De får ta seg en napp resten av natta. Heldigvis er de ikke så trøtt. Bare de ikke går og... Tippetunia is in labor! Oh my gosh! Ding, ding, ding! Have baby at hospital. Bye! Good luck! Jeg krysser fingrene for tvillinga. Tvillinga, tvillinga, tvillinga. Please, tvillinga. Det hadde vært så fun. Det hadde i så fall vært første set med tvillinga i det spillet her, så langt. Speed opp prosessen litt. Ok. Da får jeg skrive ned in my journal. It's a girl? Okay. Så da har vi navn som... Ja, det var Lily Bendris, ja. Er det greit? Ja. Er det Lily med en eller to L-er? Jeg tror det er to L-er. Det er ikke sikkert, men det... Whichever. Ok, Lily Bendris Smith. Det var bare en. Ja. Her har vi jo... Lily Bendris. Datter av Iron Man. Ja. For en kombo. Jeg tror det er litt for sent på natta til å ringe en ny suitor, fordi de pleier å si sånn, nei, I'm sleeping now, sorry. Da blir jeg sånn, ja vel. Men jeg tror vi skal dra og bli kjent med en av... jeg tror vi skal gå og finne en av de andre guysene, for vi har egentlig en del folk som er på en måte... Som har blitt laget, så jeg tror vi skal gå og finne en av Tonje sine menn. When the morning comes. Ja. Eller... Så drar vi jo bare på en klubb. Let's go. Det går jo an. Kate Petunia skal ut og sjekke opp menn. Da tror jeg vi skal ta oss turen i San... Ja, vi skal dra til byen. Jeg vet liksom ikke. Her er en karaokeklubb, tror jeg. La oss dra dit. Da er det bare Kate Petunia som skal dra. Og siden Kath er hjemme, så er han hjemme og passer kidsa. Det som er fint med å ha ungdommer i hus, for da kan de faktisk, ja, være hjemme. Boff, sier morfar. Haha, her har vi folk! La oss bli kjent med han først. Han heter... hva heter han? Ryland Langley. Jeg føler at han, vi har jo faktisk, han gikk forbi huset vårt i en hatt i sted, tror jeg. Men vi får ta turen inn og se om det er noen andre her vi kan bli kjent med. Ja. Det står en dame i barn. What is this? Åh! Karaoke? Ok. Her er det flere folk ute. Her står det en dame og spiller fiolin. Ja, hun synes jeg. Ja, men vi er liksom ikke så interessert i å bli kjent med disse damene. Her står det en fyr og selger bakvarer.
Og her en annen fyr. Tyrone Jefferson. Jeg tror... Tror vi får gå inn. Oh, her sitter en kiss. Han så ikke så bad ut, ass. Nei. Han tror vi skal ta med oss hjem. Han Akira Kibo. Akira Kibo. Han var... Han hadde bra stil. Bra fyr. This is our next daddy. Yeah, he looks like a cool guy. Yep. Oh, her Shota også. We all go to the same bar. Yeah. Kef! Nei, han hjemme. Ok, sant det. Jeg bare, huh? Han her jealous. Whoops. La oss håpe at han ikke er en scary dude, da. Hva gjør vi bak barn, egentlig? Jeg tror vi skal... compliment his appearance. Og så... bare bli godt kjent med han. Flørt litt, kanskje. Og så reiser vi hjem. Og så ringer vi han over. When the morning comes. Oh yeah, han liker... Han liker flirtinga våre, så det er veldig, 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 veldig bra. For jeg tror liksom ikke det er noen steder her man kan på en måte woohoo-e. Ja. Jeg skal se. Hold on. Who's this? Crystal Rains. Ok, det er ingen vi bryr oss om. Nei, jeg tror ikke det er noen woohoo-spotter som jeg kan se. Jeg tror ikke man kan woohoo-e inne på doet. Jeg tror ikke det går an. Jeg vet at det er noen buske som det går an å hue i. Men, ja. Ask to hang out. Nå er de i hvert fall... Nå tror jeg de kjenner hverandre godt nok til at det skal gå an å hue, men... Ja. But where? Where could they woohoo? Ok, det går ikke an å woohoo der. Nei. De... Vi er faktisk på toppen av en slags skyskraper. Oi, wow. Interesting. Her nede går det masse folk. Tøft. Jeg har aldri vært i byen før, så this is new to me. Jeg vet liksom ikke hva kan jeg trykke på, og hva kan jeg ikke trykke på når jeg går med bil. I've never tried this either. Jo. Ok, men da stikker hun hjem. Yeah. Og så ringer vi han på besøk, for nå tror jeg vi kjenner han bra nok. La oss gjøre det vi kan best. Baby daddy nummer 11. Ok, da. Invite to hang out. Hva var han het? Akira. Sant det. Skal vi se om han kommer. Han sover, så vi må vente litt. Da får vi ta oss en liten frokost i mellomtida. Ok, nå er klokka 7 AM. Da må vi da kunne ringe han. Jeg tror ikke det hjalp å sette lys på kaka. Nei. Ok, da ringer vi. Kommer han, kommer han, kommer han. Ah, han kommer! He'll be right over. Der har vi han! Ah. Å, nei.
vent med. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Åh, gud. Jeg trodde vi var for mange, men det er vi ikke. Vi har plass til en baby til. Bye, children. Have a good day at school. Skal vi se. Er vi gravid? Er vi... Ja! Haha! Vi klarte det før klokka var fire. Awesome. Ok. Good job. Da har du... Well, that went fast. Yes. Det er liksom, when you set your mind on something, you make it happen. Akira, han heter Akira Kibo. Awesome. Da er han baby daddy nummer 11. Jeg har en liste. Vi var først Alfie, Eden, Eugene, Jonah, Bidrick, Antonio... Damon, Voldemorte, Cotton Candy, Iron Man og Akira Kibo. Det er en par stykker. Mm-hmm. Og så må jeg jo skrive ned baby nummer 10, som da er en jente, som heter da Lily Bendris. Oh well. Vi er en multikulturell familie. Ja, klart det. Everyone is welcome in this family. Everyone. Yes. Jeg skal bare passe på at hun lille Bendris har det bra. Det tror jeg. Sånn. Så skal vi lage litt mat for familien til de kommer hjem. Og så skal jeg avslutte streamen. Det er veldig, veldig bra. Da har vi i løpet av denne streamen her fått flyttet ut to stykker. Age opp en kid til å bli ungdom. Age opp en toddler til å bli... Nei, men en baby til å bli en toddler. Og en toddler til å bli en unge. Så... this is good. Vi har fått en baby. To babyer. Vi har fått to babyer underveis i denne streamen her. Og blitt gravid med to. Så det er jo kjempebra progress. Det eneste er at jeg skulle ønske at det kunne bli tvillinger. Men hvis det skal bli tvillinger, så er vi nødt til å få Keth ut av huset før hun skal føde. Ja. Så det blir vel neste prosjekt. Få Keth ut, selv om han er en veldig god innbringer av penger akkurat nå. Fordi han har en jobb. Mm. Og nå har vi currently 13.000, så vi begynner å nærme oss det vi har spart inn for å kunne kjøpe det nye huset som Lucia har laget. Mm. So, that's good progress. Ja, yeah, not bad. No. Så da skal jeg ta og bare save, og så skal jeg si farvel for denne gang. Ja. Yeah. Takk for denne gang. See you later, folks. Ja. Så får vi bare passe på å forklare Lucia og Marita hva som har skjedd med siden sist, ja, neste gang. Mm. Ha det.